Men du må ha passionet for god mat, og det vel det som de som det sikkert flere steder som ikke har den beste maten som klarer seg. Nå skal jeg ikke nevne noe navn, for da får jeg sikkert på en smell. Er du klar til det? Jeg klar som deg. All right. Velkommen til Generasjon Oss, en podcast der vi løfter frem historier, erfaringer og perspektiver fra mennesker som bygger, skaper og kjemper. Enten det for en bedre fremtid, for en idé de tror på, eller for lokalsamfunnet de en del av. I dag skal vi bli kjent med deg, Tone, som har gått veien fra mangfoldige miljøer på Lier til topplederroller i restaurant- og servicebransjen. Med over 20 års erfaring fra selskaper som Peppers Pizza, Burger King, Wayne's Coffee og Dolly Dimples, så hjelper du i dag gründere og kjedebedrifter med lønnsom vekst, tydelig ledelse og smart drift gjennom Boost Advisory. Alt på å si Academy, det jo ikke helt riktig. Tone spesielt aktuelt for deg som står midt i startfasen med en matidé, kanskje en familieoppskrift, en foodtruck-drøm eller en liten cateringvirksomhet du håper kan bli noe større. Hun har møtt utallige gründere som satser alt, men glemmer det viktigste, lønnsomhet, struktur og bærekraftig vekst. Hun vet hvordan det å stå alene i starten, og hva som skal til for å få folk med seg, bygge trygghet og ta eierskap til prosessen. Straks i mål. Denne episoden for deg som prøver å bygge noe eget, enten du med i Alna Gründerhub, en annen inkubator og gjør alt på egen hånd. Så håper jeg at vi kan få Tone til å dele noen ærlige råd, noen fallgruver, og kanskje noen konkrete tips på hvordan man skaper noe som faktisk varer. Så tusen takk for at du stakk innom, Tone. Selv takk. Dette har jeg gledet meg til. Hvordan går det med deg? Hva det som skjer om dagen? Du, det går bra. Det mye som skjer. Jeg har et litt større fast oppdrag som tar litt tid, og da blir det ikke plass til så mange små, men kan ikke klage på det. Nei. Det kan vi ikke. Business is good. Ja. Selv om tidvis så kundene ikke good, så jeg good. Ja. Ja. Er du nærmere Porsche? Nei, egentlig ikke, men jeg har lengre faser, så det går bra. Så du har et sånn langt perspektiv på det? Ja, det må vi ha. Ja, men det bra! Ja. Jeg liker alltid å gå litt sånn tilbake i tid med folk når de på besøk her. Ja. Vi hadde jo en liten prat i forkant, og jeg synes jo det alltid litt spennende å se hva det som har formet oss. Og du har jo vokst opp i Lier, med en far som var både boksetrener og dørvakt. Ja, blant annet. Blant annet, ja. Og mye annet. Og du kom tidlig i kontakt med veldig mange forskjellige mennesker og mangfoldige miljøer og så videre. Det jeg litt sånn nysgjerrig på da sånn at hver gang jeg møter deg, så har du en ganske sånn rock'n'roll, jævlig kul dame. Så det tenker jeg hvordan det preget av deg, og hva du lærte i de miljøene når du vokste opp? Jeg tror vel at det en kombo av både som alle andre da, som har hatt en mor og en far som har vært til stede, sånn delvis i hvert fall, i oppveksten. Så av faderen så var det selvfølgelig det med å få være med han i boksklubben, og se hvordan han og hele miljøet var, mot hverandre, med hverandre, hva som betød noe. Liksom når du kom inn på matta, så var det et sett med regler som gjaldt alle, ingen unntak. Og det farger jo av, og så det jo klart at når du var jente som vokste opp i det miljøet, så var du egentlig ikke jente. Det kunne du ikke være. Og så hadde du selvfølgelig, eller jeg hadde moren min på andre siden som også var veldig opptatt av at jeg skulle være selvstendig og tjene egne penger og stå for meg selv, så de to komboene har vel sikkert gjort at den litt sånn rocka selvstendige dama det du ser i dag da. Og så har jeg fått noe læring og smelle på kjeften underveis, som gjør at, ja, som alle oss andre, livet ikke rett fram. Så da det som formes, men jeg veldig glad for den oppveksten jeg hadde i Lier, selv om den var veldig beskyttet også til tider, ikke sant? Det jo på 70-tallet. Ja. Var ikke mye som skjedde. Men det jo jævlig kult da, for du får jo veldig den der veldig maskuline, old school biten, og så får du også den vær selvstendig feministiske biten, så en fin balanse da. Ja, absolutt altså, og den jo sammen med liksom en sånn politisk, kanskje litt sånn engasjement som gjør at ja, man står godt plantet på to bein i dag, kjenner jeg.
Kult. Ja. Hvordan var overgangen din fra å være en street-smart dame til å bli business-smart da? Hva, og hva tok du med deg videre inn i den lederrollen du etter hvert fikk da? Ja. Jeg var heldig, vil jeg si, og som fikk lov til å komme inn i et ganske stort selskap, som hadde både penger og en leder som hadde lyst til å satse på det med lederskap, og skjønte at det handlet om å liksom, lederskap av deg selv, da. Så det har jeg vært kjempeheldig og gått kanskje litt for mange kurs tidligvis, men det har gjort at jeg har blitt veldig bevisst på hvem jeg er og hva jeg har lyst til å være. Og jobba mye med det, kanskje innimellom jobba litt for mye, og ikke kjent etter nok hvem er egentlig jeg, hva er det jeg skal stå for, og ikke alltid som alle oss andre, da, at vi er lett å se på noen rollemodeller, og så hermer vi. Ja. Og det er bra det også, men på veien så kanskje glemte litt den genuine meg. Ja. Så får man jo alltid liksom sånn beskjed om å dempe seg litt, eller nå var det litt mye tone, eller ikke sant, og så gjør man det, og så kommer man til en annen fase, og så tenker man sånn, nei, men hvorfor i all verden skal jeg dempe meg, hvorfor skal jeg ikke bare, altså, man er jo i en sosial setting, så vil jo aldri på en måte gå helt ut, men det å være med seg selv, og ikke liksom være inn i de der rammene som alle andre setter deg i, eller båsene, det tror jeg har vært en bra, at jeg har tørt det etter hvert. Men det er klart, når du begynner lederskapet ditt i kjeder, ikke sant, så er jo det alt skal være likt. Så du skal jo ikke være for ulik heller. Og en grunn til at du kan ha et sterkt brand er jo nettopp det. Og det tenker jeg kan være, nå kjenner jeg at hodet mitt vil over på det vi skal snakke om i dag, men vi kommer dit. det er jo noe med å skape sitt eget brand også. Ikke sant? Hvem er jeg, hva skal jeg stå for, og kanskje den integriteten blir bare sterkere og sterkere. Og det er ikke alltid like positivt kanskje, hvis man treffer noen andre like sterke. Men jeg håper jo da at jeg evner å kanskje lytte og forstå før det blir forstått, da. Er et prinsipp jeg prøver å holde på mye. Men du startet på gulvet og gikk gradene oppover? Det er oppvasken, og så gikk det over til kassa, og så begynner du å lage høye smørbrød, og så går det den veien. Så du har gått gradene? Ja. Du vet hvordan de på gulvet hadde det? Det er ikke sånn at du kommer rett inn i en lederposisjon og får masse kurs? Og det funker ikke i min bransje. Da blir du tatt med buksa nede, rett og slett, av alle de andre. Og det vil du ikke. Og det er en fordel. Det er nesten sånn at jeg får mye nede på gulvet enkelte ganger. Det er lettere for meg å relatere meg til det enn det som er der, eller ikke sant? De høye dresskledde et eller annet på toppen. Så det har jeg alltid sett meg som sånn innenriksminister, egentlig. Mer enn å liksom klafse oppover og Den som holder litt ro i rekkene og vet hva som rører på seg nede, og gir kanskje litt info oppover også, på hei, her er det og det som rører på seg. Og kanskje, og da kan jeg sikkert ha blitt frustrert over at ikke de lytter like mye. For jeg vet liksom hvordan det er å være der ute, og det er jo sånn det er uansett om du driver et stort sted eller lite sted. Hvis ikke du har pulsen på det som foregår ytterst, altså der hvor pengene egentlig er, så bommer du. Da gjør du ikke jobben din, rett og slett. Uansett om det er serveringsbransje eller hvem bransje det er. Så kundene og medarbeiderne ytterst er på en måte det aller, aller viktigste. Så Nå skjønte du at det var ledelse og strategi som du skulle ha fokus på å kunne drive med? Det skjønner jeg fortsatt ikke. Nei. Og det tror jeg kanskje er gjengs for mange. Var i hvert fall det for meg, men det er mange som har tenkt at jeg har det. Fordi jeg har hatt, hvis du ser på utsiden, så ser det ut som at jeg har hatt en veldig sånn strak vei, og den ene rollen etter den andre som tar seg. Så det har vært veldig mange av mine bekjente og venner som tenker, men du har jo alltid hatt en kjempeplan. Nei. Ikke i det hele tatt. Og det tror jeg mange kjenner seg igjen i, at du blir pushet på, at du skal ha mål, og du skal liksom vite hvor du er, og så mange år, men jeg tror det er bra noen ganger at man bare go with the flow også, da. Men det jeg skulle ønske jeg kanskje var pushet på, eller kall det hvilket ord du vil, Ingrid, var kanskje å finne ut av hva er det jeg virkelig kan, og hva er det jeg virkelig liker. Skillsene dine. Ja, fått det mye tydeligere fram tidligere. Kartlagt, rett og slett, på et tidligere tidspunkt. Og det tror jeg liksom, kanskje noen voksne, hvis noen kunne hjulpet meg mer, altså, fordi når man var ung så vet man jo ikke det. Men jeg hadde en mamma som var veldig sånn tydelig på det, men ellers ikke. Så for jeg tror du skal være der hvor du liksom har skillsa. Og ikke alltid gå etter hva alle andre sier, eller men jeg må jo det fordi at.
Nei, hva det du trives med, hva det du har lyst til, hva det du brenner for? Litt sånn floskelord, men hva det liksom hva det du liksom får pumpa til å gå? Jeg tror litt mer av det i dag, egentlig, Ja. i forhold til kanskje vår generasjon, min generasjon, hvor du bestemte deg for at dette er hva det skal bli, og så fokuserte du bare på det, enten du likte det eller ikke, men det var noen forventninger. Mens i dag så tror jeg de som er yngre er mye flinkere, og så tror jeg også de som jobber som karriereveiledere og andre, Ja. er mye flinkere til å finne ut, ok, hva er skillsettet ditt, hva det du kunne tenkt deg å jobbe med? Så sånn sett så er det jo veldig fint, men det er klart, vi lærte den harde veien, da. Ja. Ja da, og jeg tenker jo, som jeg sa i sted også, liksom det at du går en omvei, det er ikke noe farlig. Nei. Det skader jo ikke. Altså, jeg har hatt det bra stort sett alltid på veien, liksom, hva jeg enn har gjort. Så om det er et lite sidesprang der, eller om det var liksom, oi, der gjorde jeg det, så ja, lærte jeg det. Jeg hadde jo Atta på besøk Ja. for en uke, halvannen, 2, jeg vet ikke når dette her blir lagt ut, så det spiller egentlig ikke noen rolle, men der var det også litt det samme, at han sa det at det spiller jo, altså han hadde jo vært med på mange forskjellige ting, som gikk konkurs og ikke funket før man fant sitt kall, som var egentlig innenfor noe han brant for mange år siden, men tiden var ikke riktig heller. Ja, det er noe med det jo. Så noen ganger så må man bare gå gjennom den der hinderløypa før man kommer til sin greie. Men du har jo også vært gjennom, apropos hinderløype, du har vært gjennom Peppes, du har vært gjennom Burger King, du har vært gjennom Dolly Dimples. Hva er det du har lært om hva som faktisk funker i matbransjen? Oi, hvor skal man starte? Ha en plan! Ja. Starter der, da. Nei, men det er jo det som er egentlig gjengangeren i alle, om det er kjeder eller ikke kjeder, er at selv om det høres kjempespennende ut, og du har liksom mange ideer og tanker, så er det liksom, kommer det til stykket, repetisjon, repetisjon, repetisjon. Gjenta, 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 hva det enn er snakk om. Og det er jo ikke veldig gøy. Og det er jo ikke kanskje der hvor de som starter har gavene sine heller, for de er kreative, har masse tanker, ser for seg dette her visuelt, og så plutselig skal du inn i en eller annen trakt hvor du skal gjøre ting suksessivt. Hver måned kommer det varetelling, hver måned så må du gjøre sånn og sånn, hver uke, hver mandag, hver tirsdag. Det er jo bare rutiner alt sammen, og du må forberede den minste detalj. Så det er ikke så det er jo mange, eller de fleste av oss begynte jo i bransjen fordi det var mye attraktivt, det var gøy, det var fest og moro, og det var på en måte fine folk du traff på veien. Ja. Og så bam, så skal du skape den arbeidsstedet eller det selskapet som skal tjene penger, da. Så er det plutselig en helt annen ballgame. Når tror du det alvoret slår inn? Når? Når kicker det inn at du plutselig at, ok, nå er det ikke fest og moro lenger, bare? Ja, når du ikke har penger til når du nærmer deg månedsslutt og skal betale lønn. Eller du har ikke penger til å betale ølleverandøren. Fordi du kan, hvis ikke, ja. Så det er jo der jeg håper og tror at det er flere og flere som evner å, som jeg sier, planlegge bedre i starten, da. Som vi sikkert kommer tilbake til, men det er ganske mye jobb i starten før man starter. Og dessverre så opplever jeg jo at det er mange som, de får jo en mulighet, ikke sant? De har kanskje gått med en drøm, tenkt igjennom, og jeg skal se for meg sånn og sånn, så plutselig så blir det lokalet ledig. Og så får de et spørsmål, har du lyst til å overta det? Ja! Og så har de litt penger på konto, eller så har de noen som har lyst til å spytte inn litt penger, og så starter de. Ja. Og så, mange ganger kan det gå bra, her i Jemen, det er nok av eksempler for folk som virkelig har lykkes med det også. Og det er jo fordi de er dyktige i tillegg til å ha litt sånn markedet med på sin side, men mest dyktig. Og så har du dessverre, sånn som nå vi leser, ikke sant, at det er økning på 44% av konkurser. Og de fleste nye steder, de varer maks 2 år. Ja. Ikke sant? Og så har du selvfølgelig masse eksempler som er omvendt. Suksesshistorier. Ja, og det er jo de jeg liker å ha fokus på. Er det mindre av de fortsatt, eller begynner vi å få en sånn balanse der, eller? Nei, akkurat nå etter coviden og etter liksom etterslep av en del skatter og avgifter som folk satt på som de fikk utsatt, så sier jo folk at det er traurig, i tillegg til at det er en liksom forbrukermønster som har endret seg. I forhold til når de går ut og spiser, hva de går ut og spiser. Hvor ofte? Hvor ofte, ikke sant? Så de som er gode fortsatt og klarer seg. Mens de som liksom har halta litt, det er de som ikke klarer ofte å gå gjennom litt sånn nedgang. Det var ikke et tall på 1,4 milliarder kroner eller noe sånt, hvor nedgangen hadde vært på 1,5 år, eller
Ja. Kan det Ja, stemme? ja, det Ja. stemmer. Så og det er store Det er summer. store summer, da. Mm. Det er jo snakk om lønninger, og det er snakk om Mm. livelihooden til veldig mange Mm. mennesker. Og det gjør jo at bransjen blir ustabil, som gjør at de som har lyst til å satse på bransjen, tenker seg om og gjør ikke det, og du mister god kompetanse og Ja. gode folk. De velger noe annet. Mm. Så sier jeg ikke med det at det er ikke gode folk som velger å være i bransjen, men rekrutteringen som vi ser inn, er jo blitt lavere, selv om akkurat i år så var det en liten dupp opp på de som valgte å gå på yrkesfaglig på servitør og så videre da, eller kokk. Men ellers så har det vært litt sånn nedadgående trend, og det er jo ikke bra. Hvor mange studieplasser pleier det å være der? Godt spurt, har ikke peiling. Men det er ikke nok. Nei. For det er jo et relativt stort fag. Ja. Og så vil ikke utenlandsk arbeidskraft vil ikke komme til Norge heller. Nei. Fordi at lønningen er ikke sammenlignbar bra nok, sånn som det var før. Og svenskene har det bra i Sverige, og ja. Ja, de fleste har det jo bedre i hjemlandene Ja. sine, i hvert fall i Europa. Mm. Og en liten stund så var det polske medarbeidere som kom, men Ja. de har det begynt å få det bedre i Polen, så det er vet ikke helt hvordan vi ser for oss at vi skal klare det. Du toucha litt på det, og mat- og utelivsbransjen har jo litt sånn frynsete rykte. Det er jo mye konkurser, dårlige arbeidsforhold. Mm. Ofte så blir jo veldig mange gründere advart mot å satse på det også. Mm. Hva tenker du om det ryktet? Er det fortjent? Jeg tror selvfølgelig finnes ikke sant, det er lett for mange så er det lettkjøpte penger, håper jeg å si. Det er lettjente penger. Mm. Og det er ofte en lav vei inn. Det er ikke så mye som skal til for å starte et sted, egentlig. Men når det er sagt, så er det også tror jeg noen ganger media og andre som liksom, det er lett å hause på den dårlige siden enn å liksom snakke om de suksesshistoriene. Ja. Det er lettere å se i avisen om konkurser og liksom de tallene jeg refererte til i sted, enn å liksom snakke om de som virkelig klarer det, og de som gjør det bra og er foregangspersoner, eller bedrifter. Og det er jo synd, for da får du mer av det du ser etter. Men man kan ikke legge under en stol at det er innimellom aktører som kommer på banen som ikke følger spillereglene. Nei. Som ikke følger hverken ting fra Arbeidstilsynet eller Mattilsynet, eller ikke sant, som syns at det norske regelverk er der for å straffe de, istedenfor å bare ta det som det er og bare leve etter de og ikke tenke noe mer på det. Det er veldig enkelt, egentlig. Og det gjør jo til at bransjen ikke nødvendigvis blir sett opp til. Og det igjen gjør jo noe med rekrutteringen. Men så har du sånne andre aktører, om det er større aktører som har kommet på banen, som kjøper opp, som på en måte Grupper. Ja, Mm. løfter det igjen, da. Så jeg tenker i hvert fall at vi må gjøre, og det er jo derfor jeg elsker denne bransjen og er her og har lyst til å gjøre enda mer av det jeg gjør, fordi at det er en fantastisk bransje som unge mennesker som ikke har liksom er nødvendigvis skoleflinke eller tenker at de har lyst til å bruke mye tid der, de kan lykkes. Ikke sant? Hvis du er god med folk, og hvis du er god med på en måte litt smak og litt god følelse av hva som skal skje, så kan du lykkes. Ja. Og det er det som på en måte selvfølgelig er triggerne for mange, men som jeg tenker også at jeg har lyst til å bidra til at det skal skje, da. Man kan utvikle seg på en helt annen måte. Ja. Eller du kan utvikle deg uten å ha gått 5 år på en eller annen lang studie, men at du får ekstremt mye verdi tilført i forhold til sosial kompetanse og drift og så videre og så videre. Nå har du litt sånn verdikompass, og har på en måte også liker å jobbe med folk, så har du all mulig grunn til å lykkes. Enig. Mm. Ja, du nevnte jo dette her med endret forbruksmønstre. Kostnadsbildet er krevende nå også. Marginene er små, og de blir enda mindre. Vi ser jo ikke en trend hvor det snur seg. Hva tenker du er de vanligste feilene du ser da, når folk prøver å starte noe innenfor din bransje? Og når vi sier din bransje, så dekker det alt fra servering til mat. Ja, alt som er innen serveringsbransjen, sånn sett. Ikke hoteller, det har jeg ikke så mye erfaring med, og der er det litt annen ballgame. Men det er jo litt sånn som vi toucha inne på i sted, at du må ha en god plan. Begynn der. Og så bør du og i den planen bør du ha en del punkter, da. Først og fremst må du liksom tenke hvor mye omsetning må jeg ha for å dekke alle kostnader. Altså liksom en sånn krysningspunkt, og finne ut av hva er burn raten min, hva er det jeg må ha inn hver dag for å betale
ut i andre enden. Det er ikke De sant. fleste går på dunken på grunn av at de har ikke betalingsevne. De planlegger ikke godt nok det som skal skje. Og så inn i det ligger det selvfølgelig at du må ha kontroll på kostnadene dine. Varekost, perskost, leiekost, alle kostnader, og selvfølgelig alle inntektene i det. Og der er det ganske mye styringsverktøy, eller mye sånne gode ting man kan kjøpe etter hvert. Ok. Altså, som kan hjelpe deg med en gang, om det er et godt kassasystem, postsystem, som kan koble seg opp med mye annet, som gjør at du som driver ikke må bruke mye tid som vi måtte gjøre i gamle dager med Manuelt. ikke sant? Ja. Og som gjør at du får opp på dashbord ulike Parametre. som gjør at du bare kan sette action der og da. Men du må kunne faget, da. Så det å kanskje liksom gå et par steg tilbake, og de fleste som starter, har jo jobba der en gang, eller jobba i bransjen. Så det tenker jeg er viktig, og så er det det som jeg sier, som jeg alltid sa i disse kjedene, og det er location, location, location. Og der ingen kan få alt, eller ingen kan få alle prime location, det går ikke. Nei. Men så er det liksom, hva er nummer 2 da, som du kan leve med? Og hva må du gjøre hvis ikke det er det beste stedet, men allikevel kan attrahere? Da må du enten være en sånn så dyktig på det du gjør, så folk kan gå de ekstra meterne, eller så må du jobbe ekstremt mye med markedsføring og synlighet. Og der er det jo mange som også glipper. Så det er på en måte en veldig viktig del. Og så glemmer vi jo liksom det vi skal servere, da. Det å ha litt kvalitet. Ja. Og ikke ha for mye retter på den menyen, og sørge for at du har full kalkyle på alt. Fra dag 1, og der kommer den der styringsverktøyet og det automatisjonen. Ikke forvent at kjøkkensjefen din skal sitte og regne ut for hånd de kalkylene, og hver gang det endrer seg en innkjøpspris, så du kan tenke deg hvor mange innkjøpspriser som har økt og endret seg det siste året, årene. så skal de inn manuelt og endre det. Det går jo ikke. Nei. Da har du plutselig ikke en kalkyle, og du aner ikke hva du driver med. Og så i tillegg så har du ikke trent folka dine godt nok til å drive med porsjonering, eller passe på varelager, eller ha FIFO-rullering, alle disse småtingene, da. Så pengene renner jo ut på kjøkkenet. Eller servitørene, eller bartenderne, eller hva det måtte være, som ikke har på en måte fått god nok trening og opplæring til å sørge for å ha god service, og eller slå inn alt på kassa. Ja. Så du har ikke godt nok kontroll. Så det er vel liksom sånn startmessig det viktigste, men liksom det er det der konseptet å begynne der og tenke liksom, hvorfor skal folk komme til meg? Hvorfor skal folk komme til meg og ikke til konkurrenten? Ja. Hvis begge to selger burger, ikke sant? Ja, hva gjør meg unik? Hvor mange burgerkjeder er det mulig å starte i Norge? De må jo skille seg ut på et eller annet vis. Og de fleste kan ikke skille seg ut på service, fordi det er fast food. Så du må enten være den kjappeste, eller så må du være den råeste på burgeren, eller så må du ha noe ekstra som gjør at de kommer til deg og ikke til den andre, da. Marketing. Ikke sant? Litt det med location. Det synes jeg var litt sånn spennende. Sånn, under covid så endret jo det seg litt grann. Ja, da satt hjemme. Ja, vi satt hjemme, men det var jo perioder hvor vi kunne gå ut litt grann. Det husker jeg i hvert fall her i Groruddalen, så poppet det jo opp steder fra intet. På de merkeligste lokasjoner. Det var et borte på, jeg husker på Alnabru, midt i sånn industriområde, ned en trapp, langs en gang. Så kommer du plutselig inn på en sånn indisk eller pakistansk restaurant, og der var det takeaway og hele pakka, det var godkjent kjøkken og... Men da tenkte jeg, ok, da var vi villige til å teste alt som var, sikkert fordi vi kjedet oss litt også. Ja, og så var det jo sånne typiske sånne Goats-kjøkken, da, som Ja, det var en del Goats-kjøkken også, ja. som også solgte mye gjennom Foodora eller Volt, eller de kanalene der. Og da kan det jo være hvor som helst, så lenge ikke folk skal sitte og spise. Og det kan jo gjøre at du sparer ganske mye på husleia, fordi du ligger på det industriområdet og betaler sikkert nesten ingenting. Og det er nok ikke dumt. Er det noe som tok noe av i Norge, eller eksisterer det noe, eller er det for lite marked? For dyrt? Det eksisterer fortsatt, og det Ok. er mange av de aktørene du ser på Foodora Volt blant annet, som det er det samme kjøkkenet. Ja. Bare at de har både indisk og Thai fem og- ulike ikke sant? landskjøkken. Ja. Og da kan jo jeg undre meg over om det er like bra, alle de ulike kjøkkenene. Men jeg vet ikke om kanskje folk er så opptatt av det, at det er mange er veldig opptatt av pris, da, selvfølgelig. Og de klarer da å Jeg klarer ikke å skjønne det helt, for jeg synes fortsatt det der å gå ut og spise, når maten kommer ferskt fra kjøkkenet,
Elsker. Det noe helt annet enn at det kommer en Foodora-bil med en heftig smashburger som klam og seig og jævlig fordi den kommer levert Mm, hjem. mm. Ja, ja, ja. Det blir jo ikke den Mm, samme mm, opplevelsen, hverken i forhold til smak eller mm. nei, Nei. alt blir liksom feil, synes Mm. jeg. Ja, nei, jeg vet ikke hvordan det forbrukermønsteret endret seg, altså. Så kraftig. Men det funker jo, i Eh, hvert fall jeg ser på en del yngre folk, og hvis jeg ser på vennene mine og barna deres, de spiser jo bare sånt. mm. Ja. Så, men, sånn det. Mm. Hvordan balanserer man lidenskap for mat og mennesker da, med det kommersielle presset, altså lønnsomheten, Mm. strukturen og veksten? Mm. Hvordan klarer man å... Ja, da må du lære det viktigste skills av alle, og det å kunne delegere. Mhm. Og det det, ikke sant? Det det ikke mange som kan. Nei? Der vi dårlige, fordi at du kan ikke klare å ha passion for alt det. Det går bare ikke, og du Nei. et menneske som skal ofte ha altså du har så og så mange timer i døgnet, du skal både jobbe, og du kanskje har en familie, eller du har noe du skal ta deg av i tillegg. Og så kan du ikke gjøre alt det. Så det å lære seg å delegere fra dag én, og stole på de folka du gir ansvaret og myndigheten, Mm. så avgjørende. Og det jo der mange Altså, det jo et paradoks, da, fordi du starter, og du skal ha mye tilstedeværelse. Du nødt til å være til stede, du må se, du må følge opp, du skal gi korreksjoner, du skal anerkjenne, du skal hele tiden få ditt preg på det. Samtidig så skal du evne å legge bort og gi noen andre Tørre. tørre det, da. Fordi hvis ikke så Og det jeg snakker av erfaring, du går for mye inn i de feile detaljene som stopper veksten. Som for eksempel? I mitt tilfelle en gang så var det at jeg ble for opptatt av kostnader. Så jeg jobbet mer med det enn at jeg jobbet med salget, eller ut av huset, eller liksom synligheten eller markedsføringen, som gjorde at hadde jeg evnet og tenkt ok, jeg jævlig god på, unnskyld at jeg banner, god på en måte det å være på gulvet og tune det, men jeg ikke god på det, så jeg skulle funnet noen som var god på det. Ja. Ikke sant? Eller preppet de opp. Det blir en helt annen ballgame. Ja. Istedenfor så tenkte jeg at ja, men jeg klarer jo alt, og ingen kan Men nå har jeg Fordi du klarer ikke å ha mer enn kanskje 2 fokus av gangen, maks, som en leder. Mange liksom tenker ja, jeg kan løfte meg opp og Nei, ikke på det nivået. Da har du så mange mennesker under deg at da kan du det. Men når du starter opp sjøl en liten restaurant, serveringssted, bar, whatever, så du der. Og du går så ned i detaljene. Ja. Så det å liksom raskt ha noen som kan liksom jenke deg litt og si at nå må du få noen til å ta seg av det og det, for nå begynner det å skurre. Det superviktig. Og lytte til det. Men det tror jeg litt sånn, uansett hva slags type business du driver med, hvis du en gründer, man blir litt perfeksjonist, det blir barnet ditt, du vil holde i alt. Men så går vi litt på det igjen som vi snakket om i sted, dette her med hva skillsene dine, hva du god på? Du god på å være en daglig leder og leke med tall, eller du veldig god på å gå ut og hente kunder, eller Og spesielt når du skal vokse, som mange da etter hvert ønsker. Hvis de da har en liten suksess, eller stor eller liten suksess med det de driver med, så tenker de ok, nå skal jeg enten bli større der jeg eller jeg skal få en lokasjon til, eller jeg skal begynne et annet konsept, et annet sted. Ja. Og da glemmer de å tenke at ok, den tida mi som jeg har brukt nå 100% på dette, det fortsatt 100%. Jeg har ikke mer tid. Nei, å komme med. Nei. Og der begynner det da ofte å skjære seg. Og hvis du da har en gründer som både gründer, daglig leder og styreleder Og har dårlig samvittighet. Ikke sant? Så går det stort sett dårlig med den vekstplanen. Hvis ikke du evner å liksom slippe taket og stole på, og av og til gå litt på snørra, men igjen nok til at du kan hanke det inn, da. Ja. Så det der mange bommer for liksom, vekst, og så bare fortsetter de på samme nivå. Ja, for jeg tror kanskje problemet for mange blir at de har 110% investert av seg selv i dette her, og så tør de kanskje ikke å delegere til andre som kanskje 50% involvert. Jeg tror det men da må man finne en eierstruktur, kanskje, da, og noen opsjoner, og kunne liksom Og det tror jeg smart, fordi at de som jobber for seg selv, jobber jo 10 ganger hardere. Ja.
Og hvis du hadde klart å få det eierskapet til noen av de du ansatte eller har som partner da, så de ikke jobbet for den lønna de fikk hver måned, men de jobbet for at topplinjen skulle øke, eller bunnlinjen skulle øke, eller gjerne begge deler. Og få et insentiv basert Ikke på sant? det, ja. De ville gjøre noe helt annet. Tenke på en helt annen måte også. Så det tror jeg nok, det er ikke, det er jo noen grupperinger som har tenkt det i det siste, i forhold til det med eierskap og kjøperopp og sånn, og det tror jeg er smart. Ja. Fordi den tida jeg kommer fra, da gjorde jo ikke det. Da var det bare fastlønna. Ja. Ikke sant? Men noen vil jo argumentere med da, at ja, men de har jo økonomiske muskler til det. Jo da. Jo, og klart, men jeg tror du skal ikke undervurdere det med eierskap. Nei, jeg tror det kan være med på å kanskje gjøre den transition mye smoothere da, ved at du tør å gi mer av ansvaret over til andre, og så har andre en grunn til å faktisk være involvert, hvor summen blir at alle får litt bedre livskvalitet, kanskje. Ja, og jeg tror det blir en sunnere, altså en livskvalitet som da igjen smitter over på medarbeidere, gjester. Det er hyggelig å gå dit. Det er ikke sånne uptight, superstressa drivere som ikke vet om de får betalt eller må gå fra gård og grunn i morgen, ikke sant? Det er ikke noe rart at det gjester som kommer inn, som du kan gå inn på sted og bare tenke, det er et eller annet som ikke stemmer helt her. Du kjenner energien. Ja. Eller at det er liksom den der herlige feelingen. Så jeg tror at det er en mulig måte å tenke vekst på i vår bransje på en helt annen måte. I tillegg til, og det er jo min forkjemper, det er jo liksom innovasjon. Å tenke nye måter å drive denne businessen på. Jeg vet ikke helt 100% hvilken måte det er, men det er en bransje som har stått veldig stille på veldig mange områder på det å drive. Og vi legger ofte skylda på at gjesten vil alltid ha det som man alltid har hatt det. Ikke sant? Ja, Måten du ikke sant, kommer inn, hvordan jeg blir møtt, hvordan jeg skal sitte, hvordan jeg skal spise, hvordan maten skal være, betaling, alt skal være likt. Og i vår bransje hvor den største kostnaden er menneskene, og så er det fælt å si det, for det er også den største som skaper produktet. Men det er jo det som gjør at mange, jeg går inn i regnskapet mange og ser at de har en perskost på opp mot 50% av omsetningen. Da kan du jo ikke klare å få noe på den bunnlinja, og da skyter du deg selv i foten. Så det å liksom tenke nye ting på hvordan gjesten skal oppleve like bra service, gjestlighet, god mat og så videre, men er det noen ting vi kan gjøre som gjør at vi blir litt mer, og dette er et ord som mange hater, ikke sant, men effektive, ikke sant? Men man må tenke effektivitet og produktivitet også i vår bransje. Men da tenker du mest på det som er bak i kulissene da, eller? Det er jo foran også. Foran også, ok. Men selvfølgelig, du må jo ha kokker til å lage mat, og du må ha servitører for å servere maten, men finnes det noen andre måter? Og det gjør det jo, men vi er veldig sånn, nei, det kan vi ikke. Så må du ta studieturer da, til andre land. Ja, og så er det sånne morsomme ting, så kommer det en sånn robot da, ikke sant, som skal gå ut med maten, og så himler med litt med øynene, ja, det funker jo ikke ordentlig det, liksom. Nei, men det er en gøy gimmick. Men kanskje det er andre ting. Jeg tenker mer på konsepter, det kan være alt fra matkonsepter til fastfood-konsepter til you name it. Jeg så nå i England, så pakistanere drikker jo veldig mye chai, og det ble en trend i India og Pakistan, og så ser du nå i England så har det begynt å poppe opp masse chai, holdt jeg på å si, restauranter, fordi chaien er der for å tiltrekke kunden, og så er det masse andre snacks som de tjener inn penger på. Og det er jo et superkonsept da, som jeg tenker, det er ikke veldig mange som, jeg vet om folk som faktisk går rundt og tenker på det as we speak, men det er noe nytt, det er litt annerledes måte å gjøre det på, ikke sant? Kan det være et eksempel? Ja, og det er på en måte det å teste, og så er det som er dessverre, og igjen så, og det, nå sier jeg sikkert mot meg selv, men det som er i Norge, ikke sant, vi er ikke mange mennesker. Nei. Så det å liksom se på konsepter i London eller i storbyer hvor det er på en måte mye større befolkning. 10 millioner mennesker. Og subgrupper. Og så skal du ta dette til Norge hvor liksom, den største byen er Oslo, og det er fortsatt bare litt over 1 million her. Og hvor mange er det som går ut og spiser? Så derfor så er det så mange også som dessverre går på røven, fordi de ikke tenker nok på det med volum da. Nei. Play it safe. Ja, og så vil jo det stagnere bransjen. Så det er liksom sånn derre
Ja. Kanskje man midt i et sånt punkt da, hvor i løpet av de neste par årene at folk begynner å bryte litt ut av dette her da. Nå jo økonomien litt spesiell for Norge om dagen også. Men så det liksom, skal du vokse da, så det sånn, ok, skal du vokse i Oslo, skal du vokse i hvilken byer? Hvor mange byer finnes det i Norge for å vokse i? Det ikke mange. Nei. Og hvis du da har ambisjoner og ofte tar inn et konsept fra utlandet, så forventer jo de en viss antall steder som du skal vokse med. Ja. Og det nok av eksempler hvor det ikke har gått så bra, om det typ Starbucks eller, ikke sant, som liksom startet, men så klarte det ikke seg. Og så det andre som har klart det bra, som Joe and the Juice og, ja. Så det det fascinerende det du sier der, fordi det konkrete eksempelet jeg ga, så en kompis som har noen slektninger som driver med, og de hadde jo søren meg 70 lokasjoner. Men det klart, det jo, jeg vet ikke hvor mange mennesker det i England, 60-70 millioner i Storbritannia, jeg vet ikke hvor mange det i England, altså det jo et enormt marked. Ja. Jeg tenker at det kanskje ikke så unikt at de har så mange lokasjoner der. Nei, det tror jeg ikke. Nei, ikke sant? Og har du 5-6 i Norge, så det litt sånn, wow, de har gjort det stort. Jo, men det jo det. Ja. Hva forskjellen på å være god til å lage mat og det å lede et matkonsept da? Ja, det jo nok av flinke kokker og kjøkkensjefer i landet som har klart begge deler. Altså, så kommer jo nylig nå ut om det om du går til Michelin-side av restaurantene, eller om du bare ser på de vanlige kjøkkensjefene, så klarer mange begge deler. Men der igjen, hvis ikke du evner å delegere da, hvis ikke du evner å få med en eller annen partner in crime som tar seg front of house for eksempel, så går det jo sjelden bra. Fordi du blir stående og lage den maten, og du får ikke med deg hva som skjer på gulvet der ute, og hva gjesten egentlig sier. Ja, du har noen salgstall, og du kan se hva som går, men du får ikke tilbakemeldingene der og da. Nei. Men du må ha passionet for god mat. Og det vel det som de som det sikkert flere steder som ikke har den beste maten som klarer seg. Nå skal jeg ikke nevne noe annet, for da får jeg sikkert på en smell. Men ikke sant, smaken som baken. Men så tror jeg nok de som virkelig klarer det igjen og igjen, det de som virkelig har den feelingen da. Driven. Ja, og ikke gå på kompromiss med kvalitet. Og tar heller, og det ser man jo på priser også når man går ut og spiser. De setter jo, det jo høye priser på mat nå, men hvor det på en måte de har også skjønt at det der med deling og mindre retter kanskje også en greie. Men passion for det du serverer, det du ser fort når det ikke noen på kjøkkenet som har det. Merker det ved første tid, tenker jeg. Ja. Og så vi alle forskjellige, ikke sant? Fordi at jeg har jo venner som går på steder som jeg bare tenker, ja, ok, du valgte det, ja, fint. Så vi jo forskjellige, heldigvis. Men ja, passion bra. Du har jobbet mye med franchiser og kjeder. Gjør du det fortsatt? Jeg hjelper en nå som ønsker å utvide å bli, eller to, som ønsker å bli kjede i Norge. Og hva kan små gründere lære av den typen drift da? At de hyrer meg da. Neida. I tillegg til det? I tillegg til det. Det jo den der å tenke, det de har tenkt jo liksom nettopp, den første skal være, du skal kunne kopiere. Og da gjør du en del tankegods, og du gjør en del håper å si standardiseringer. Ja. SOP, altså Standard Operation Procedure på alt. Og det tenker jeg en sånn learning som du peker borti, som flere kunne ha gjort. Ikke nødvendigvis for at du skal ha nummer 2, men da har du kontroll. Og i det så ligger også den der også beskrive. Altså om det bare liksom sånn og sånn og sånn, men du skal beskrive noe for de som kommer og jobber hos deg, ikke sant? Hva skal du oppleve, hva skal du gjøre, hvorfor lukter folk på en kork? Jo, noen sommelier og vet at den skal ikke lukte sånn og sånn, men de fleste gjør det bare på, det en gimmick, rituale, ja. som gjør at jeg som gjest, som sjelden har peiling på noe vin, blir liksom, wow, lukter på korken, liksom. Jo, men det mye ritualer, og det skal være beskrevet. Og det en del av opplevelsen. Riktig. Og det må du ha på alle nivåer, om det kjøkken, eller om det nede på lager, eller hva det da, så tenker du standardoperasjoner. Så jeg liker spørsmålet ditt, fordi at det nettopp det som som skiller den gode fra de beste. Ja. De gjør det. Selv om de ikke har tenkt at de skal vokse og bli kjempestore. Nei, ikke sant.
Det vi opplever i området her da, nå jo på besøk her i hjertet av Groruddalen på Furuset. Ja. Mange av de som har utenlandsk bakgrunn vil jo gjerne starte for seg selv. Og spesielt i våre områder også, som vi også har sett gjennom Alna Gründerhub eller andre, altså folk i nærområdet at veldig mange ønsker å satse på mat, ikke sant? Det kan være alt fra food trucks, catering, kaker, lunsjretter, kanskje kun fokus på biryani og så videre. Hva det viktigste de bør sikre helt fra starten? Oi, der det vel litt tilbake til lokasjon. At de i et område hvor og de har gjort undersøkelser av den maten de har lært å lage fra bestemora si, eller Ja, whatever. whatever. Det flere enn de og familien som vil ha. Sånn at det litt mer volum. Så det og så det selvfølgelig da å bli synlig raskt. For at de kan lage maten og at den god, det på en måte basic. Det kan de garantert. Men det å liksom gjøre det igjen og igjen, og sørge for at det nok lokale i nabolaget som har lyst på akkurat den maten. Ja. Og for det var jo mange som kom til meg og sa, ja, men de hadde vært, hvilket land var det? Ja, det var vel i Polen da, og Polen har blitt veldig bra på mat, og konseptualisert veldig mye de siste 10 årene. Og da tenkte jeg sånn, ja, hvorfor ikke det flere polske, for det jo en del polske også som bor i Norge. Men det ikke nok. Største gruppen, faktisk. Ja, men det ikke nok. Nei. Og de bor ikke, og de går ikke ut og spiser på samme måte som de gjør i Polen. Fordi det blir for dyrt? Ja, og fordi de jobber, og fordi de samles heller hjemme, og synes det koselig å være med vennene sine der. Ja. Så det liksom noe med, ikke bare fordi man lager en veldig god kake, eller veldig god, ikke sant, så det ikke sikkert at alle andre vil strømme til deg for å ta akkurat den retten. Så man må gjøre en del markedsundersøkelser. Først. Jo, men det litt, det veldig viktig. Ja, det jo kjempeviktig. Ja, og det liksom, det noen andre som gjør det? Hvordan kan jeg skille meg ut? Hvordan skal jeg sørge for at de synes at min best? Veldig vanlig jo sånn når de åpner noen steder nå, så det gratis. Så står det kø, og så filmer det. Ja, du får kanskje litt markedsføring på det, men det smart? For antageligvis de som kommer og henter den maten ikke fornøyde. Fordi det går for fort. Det kanskje ikke varmt nok, det ikke bra nok satt sammen. Det de får i hånda ikke det som faktisk gjør at de kommer tilbake. Man må liksom tenke på det. Jeg tror 90% av de som står i den køen kommer ikke tilbake. Nei, de kommer bare for gratis mat. Og så kommer sånne idioter som meg da, som liksom, det åpnet et sted der borte for en uke siden, vi stikker innom der i dag og spiser. Ok, det var ganske grei opplevelse. Ja. Men du gidder ikke å stå i den jævla køen. Nei. Og det liksom den der grei opplevelse. Ja. Du vinner ikke på det. Nei. For det nok av greie opplevelser. Så du kan gjøre det, men da må du i hvert fall tenke, ok, igjen tilbake til den burn raten og det kryssepunktet mellom salg og kostnader da. Hvor mye må jeg selge for å dekke de kostnadene? Og som regel så står jo du selv og jobber ræven av deg, så du glemmer å tenke egentlig at jeg skal ha noe lønn, ikke sant? Ja. Eller ta ut noe utbytte en eller annen gang. Du tenker ikke så langt. Nei. Hvorfor gjør du ikke det? For jeg tror at når du begynner å tenke det, så setter det et høyere verdi på deg og den jobben du gjør. Ja, og det vil folk merke ytterst. Tror jeg. Men nå hadde jeg noe på gang, men jeg glemte det. Nå må vi bare fortsette. Hvilke fallgruver ser du oftest da på disse mindre... Jeg tenker veldig på disse som da jeg vil kalle for levebrødgründere. En ting litt større grupper, de som har kanskje gjort den researchen og har alt på stell, ikke sant? Brenner for matbransjen på en helt annen måte enn de som plutselig, vet du hva, jeg kan ingenting annet. Jeg får ikke noe jobb heller, men jeg lager en jævlig god risrett. Hvorfor kan vi begynne å selge? Skjønner du? Ja, ja. Så hva kan fallgruvene, fallhøyden for dem vel litt høyere? Ikke nødvendigvis. Nei. Jeg pleier å si at det handler om kunnskap, evne eller vilje. Dessverre, mange ganger så det kunnskap. De har ikke den kunnskapen om det å drive restaurant. Og så kanskje gjør de noen små undersøkelser, men ikke nok. Men de lærer fort da, for det jo supersmarte folk, så de lærer fort, samme som jeg, ikke sant, du stod på gulvet i en måned, og så kunne du egentlig ganske mye. Nå sa jeg innforstått at jeg var smart, det var ikke meningen. Det går helt fint, vi har skjønt det nå. Men ikke sant, du kan lære av å gjøre, ikke sant? Men så har du evne.
Eller før jeg kommer til evne, så har du vilje, og de fleste vil jævlig mye. Ikke sant? Dette skal de få til, dette brenner jeg for, dette er, jeg satte alle pengene mine, dette bare må gå. Så glemmer vi evne. Og hva mener jeg med evne? Og det er at jeg har den kunnskapen, og jeg har den vilja, men jeg klarer ikke å transformere det over i handling. Nei. Jeg klarer ikke å delegere, jeg klarer ikke å være strukturert, jeg klarer ikke å tenke en måned fram, jeg klarer ikke sant? Det er stress hele tiden, veldig sånn Og hvis du setter det sammen med en diagnose som man skal være forsiktig med å kaste rundt, men det er veldig mange som kaster rundt da, og det er ADHD. Ja. At de ikke har evnen til å ha fokus. Fokus på et sted. Så er det ofte der det skjærer seg. Ja. Fordi vi kan bli enige om noe, at de skal gjøre sånn og sånn, og jeg skal levere inn det og det, og så kommer jeg, nei, det har jeg ikke fått gjort. Nei, det var noe annet som kom i veien. Det er alltid noe annet som kommer i veien. Og jeg kan kjenne meg igjen i det, for det er alltid noe annet som kommer i veien i restaurantbransjen. Det er et toalett som går føyken, eller bestillingen kom ikke inn, eller søren heller, ja, det er alltid et eller annet. Men det må du evne å klare å prioritere hva som er viktigst. Og når du ikke gjør det, da går det skeis. Og så tenker jeg den er viktig, for jeg sa i sted dette her med dårlig samvittighet, at for å unngå den, for å unngå det stresset og presset og ha dette her mens du kjører, så driver du og tenker på dette her i bakhodet, at faen, jeg skulle ha gjort det, jeg skulle ha gjort det og det. Nå skal jeg møte Tone, og så forventer jo hun at jeg har gjort ferdig den biten, fordi det er en del av vår session, eller oppgave, eller whatever, og så har han ikke gjort det, og så kommer du, og så er det egentlig waste of tid, både for deg og for meg da. Ja, og så er jo det en sånn, som da medarbeiderne merker, ikke sant? Ja. De blir lovt ting, eller ting skal skje, og så skjer det ikke, eller leverandør, eller andre samarbeidspartnere, ikke sant? Og så begynner man å miste tillit. Og og hvis man ikke har tilliten til medarbeidere eller ute i markedet, så går det jo fort en vei. Men ja, akkurat det der med evne er en sånn gjenganger. Ja. Og hvis du da ikke evner å igjen delegere og stole på, så går det ikke. Hvis du skulle ha startet helt fra scratch i dag? Det er et spørsmål for mange ganger. Eller, skal du ikke gjøre det da, Tone? Med lite kapital, med masse energi, hva hadde du gjort da? Med lite kapital ville jeg ikke gjort noe. Nei. Ferdig. Ja. Du er nødt til å ha en god startkapital. Hva snakker vi om? Helst burde du ha, altså vi pleier å si, det kommer jo an på hvilket serveringssted du skal starte da, men vi pleier jo å si hvis du har Lag en hypotese da. Ja, si hvis du har en konsept som gjør at du kommer til å ha så mange mennesker på jobb, så du vil ha en kostnad på si 1 million. I måneden. Ja, det var mye da. 500 000 da. 500 000 i måneden. Så burde du ha 3-gangeren i omsetning. Halvannen. Ja. Og så burde du ha 3-gangeren i en buffer 3 mil. ja, si 2 da. Da, gutter, pakker vi bare sammen. Nei, men dette er jo snakk om da, hvis du skal ha 1,5 million i omsetning i måneden. Det er veldig mange som ikke har det, ikke sant? De fleste starter jo å si at de klarer å få 4 millioner på et år. Det er jo liksom gjengangeren. Og så står det en og lager alt sammen. Så du kan jo dra det ned. Men jeg tror du må liksom begynne å tenke litt sånne tanker fort. Før du starter. Eller hvor mange må jeg ha inn den døra for å selge så mye. Jeg jobbet i Waynes, kaffekjede. Det er litt sånn som bakeribransjen i dag, at du må selge såpass mye, for det er så billig hver enhet. Ja. Volumet må være mye. Du må ha så mange mennesker innom for å få det volumet. Og hvis du da ikke ligger på den riktige plasseringen, så kommer du jo bare halvparten inn, eller kanskje ikke det engang. Da har du ikke en sjanse. Hvis du da ikke har stakket opp med litt grann kapital i kista, som gjør at du kan kanskje jobbe enda mer med synlighet og enda mer markedsføring, betale noen som er gode på det, og sørge for at du får den synligheten, for du kan ikke gjøre det selv. Du kan ikke få kokken til å ta bilde av maten sin og tro at det skal være bra, eller bartenderen til å lage så mye innlegg. Det tror mange. Ja. Og det er bare å se på Instagram hvordan det går. Men det å kanskje hyre noen proffe, bruke litt penger på det, det er også en sterk anbefaling. Så basically 3-gangeren da, og det som er omsetningen, at du har det i buffer. Og i tillegg så bør du jo ikke bygge for dyrt, ikke sant? Så du skal jo
ha igjen de pengene som du investerer i alt. Og så det blitt vanligere å lease utstyr og lease mer og mer, men det jo en høy rente på det også, så du Det en ja, kostnad der også, ja. som kan bli fort ganske mye. Mm. Fortsatt billigere, tror jeg, da, enn at du eier det. Men der kommer jo avskrivning. Altså, det Ja. sånne forskjellige Ikke sant? Og det varianter, liksom. det, Du ikke bare sant? det, du må sette Du deg må inn i vite det. det. Ja. Ja, og hvis du da treffer noen som liksom, bare bli med her, og ikke sant? I hvert fall spør noen om de har en lønnsomhetsmodell, eller at de har noe som de kan putte inn noen tall i, som makes sense for deg da. Ja. Det tror jeg viktig. Det noen ting du har lyst til å adde på lista di? For det her kan vi bare klippe igjennom. Ja, så det noe jeg har. Så noe som du brenner for, så du føler at, vet du hva, han har fortsatt ikke fått noe ut av meg. Jeg tror jo, litt sånn som jeg sa innledningsvis, at du nødt til å elske folk. Og så må du ha god selvledelse, som gjør at når det butter, for det kommer det til å gjøre, så må du, og så liker jeg ikke å bruke ordet må, det veldig smart da å ikke la det gå utover de folka du jobber med. Mm. For det går utover gjesten igjen, og da du fucked. Mm. Så den der selvledelsesbiten, og det å liksom... Det vel den tøffeste biten, da. Ja, og det håper jeg jo nå, sånn som du sa at de yngre får mye sånn Jeg håper at unge gründere tenker like mye på å liksom trene topplokket som en idrettsutøver, for det det eneste som får deg fram og opp. Ja, du må ha et mål å bli flinkere til denne. Altså, en ting det visuelle du ser for deg, men at du visualiserer og alt de grepene som må tas imellom. Og hvis alt det feiler, og man virkelig i ferd med å bli helt fucked, så det jo egentlig bare å ta kontakt med deg, det ikke det? Gjerne før. Gjerne før du blir fucked. Neida, men jeg tror jo at det veldig mange som i dag mye mer smartere, kanskje, enn det kanskje min generasjon og litt imellom. Jeg opplever at det mange yngre mennesker jeg treffer som også jobber gradene og blir en leder, og så først begynner de å tenke hva skal til, og da har de fått ganske mye økonomisk ballast og sett hva som fallgruver, som du sa da, som gjør at de rustes bedre til å starte selv. Så det jo håpet da. Det som overrasker meg litt, at med så mye informasjon vi har tilgjengelig i dag, om folk som har gått på en smell i alle bransjer, så fortsetter vi egentlig bare å gå på de samme smellene igjen og igjen, hvor du kunne kanskje ha tatt et søk. For eksempel innenfor... Jo, men du må evne å gjøre. Og det det som på en måte, vi kan bruke AI, og vi kan få masse hjelp ut av den PC-en, men den gjør ikke noe for deg. Nei, men du får i hvert fall en liten, hallo, har du tenkt på dette her? Ja, ja. Ikke sant? Men, og da kommer jo den der selvinnsikten igjen da, og at du ikke det jo nok av oss, og jeg har jo vært der selv, som ikke helt vet mitt eget beste i forhold til det. Så, og heldigvis da, vi har jo drømmere, vi har jo visjonærer, og hadde vi ikke hatt det, hadde vi bare hatt sånne som meg som liksom, skulle ha struktur og system, så hadde du ikke fått alle de flotte konseptene, da hadde du ikke fått alt det som skjer her i Gründerhubben, ikke sant? Du hadde ikke fått det ut av det. Det jo kjempeviktig. Hvis alle var realistiske og visste ting går ikke. Hvis du bare har rasjonelle folk, så blir det bare tull. Nei, du må drømme. Du må ha drømmerne, og de må få lov til å drømme til de begynner å få små mareritt, men det får være noe, altså. Hvis noen ønsker å komme i kontakt med deg, enten de trenger råd, eller vurderer å starte noe, eller vil vite mer om Boost Advisory, hvor det de finner deg? Du, så finner de meg overalt. De finner meg på nett, altså boostadvisory.no, eller på Insta, Boost Advice. Eller jeg til og med, jeg litt på TikTok også, men ikke, der har jeg ikke liksom jasset ordentlig opp. Nei. Og jeg elsker, og det bare å ta kontakt, for jeg elsker å sitte og drodle. Så det selv om jeg bare sparrer, og selv om bare det å diskutere litt, det skal ikke koste noe. Og LinkedIn du på? Ja, der jeg også, ja. Vi ble jo kjent gjennom LinkedIn. Ja, det kan du se. Det er helt glemt, den. Ikke at jeg ble kjent med deg, altså, men at jeg på LinkedIn. Nei, så det jeg håper å få være noen som kan
ja, være en sparingspartner først og fremst, og jeg vil gjerne vite mer om hva som foregår i bransjen, for det vil jeg elske. Ja. Og en person som var i kontakt med deg, som jeg fortalte Ja. om, Hiba. Hun også, vet du, fy fader for et råskinn. Ja. Og det en sånn innovativ løsning som jeg har skikkelig trua på, og som bransjen bare må ding, ding, ding. Dette her smart. Ja, Hibak var helt rå, altså. Og der kommer dette her med å ha evnen, ikke sant, for jeg nevnte deg for henne, og så dagen etter hun bare, hei, hvor nummeret hennes? Du har ikke sendt nummeret, du har ikke sendt nummeret. Så hun var på ballen med en gang, og så sa jeg til henne det at jeg må høre med Tone først, før jeg sender deg over, og det var greit. Så jeg anbefaler alle som jobber innenfor disse bransjene, eller har også løsninger, tenker jeg, for innenfor IT og sånn, så du er åpen for nye impulser. Her må vi må sammen klare oss å løfte bransjen tilbake der den var. Om det matfaglig, som ikke min sterke side, men også, som du sier, de smarte løsningene og smartfolka. For det finnes det mange. Tone, tusen takk for at du delte erfaringene dine. Jeg tror mange som hører på, spesielt de som sitter med en idé, har noe å tenke litt på, både i forhold til advarsler og motivasjon. Mest motivasjon. Ja, for det er ikke lett å bygge noe. Men det er mulig, med god støtte og gode rådgivere og personlig drive. Ikke minst. Så da tenker jeg det jeg pleier å si på slutten vel egentlig det at de som ser på bør dele denne episoden for de som det er aktuelt for, tenker jeg. Ja. Vi må spre ordet om Tone, og så får du følge oss på Instagram og YouTube og alt det der crappet der. Og så kommer det nye samtaler jevnlig. Mitt navn Omar Bashir, dette Generasjon Oss, og vi ikke ferdig med å snakke. Ha det! Jeg mener nå at det en lovendring som det mest effektive tiltaket hvis man ønsker å bli kvitt diskriminering i rekrutteringsprosesser.